Spinatpesto er utrolig godt og en deilig dressing som passer til mange forskjellige retter. Og det er enkelt å lage. Start med å steke spinaten i litt olivenolje på høy varme. Og så skal du tilsette alt i en blender. Start med spinaten og deretter litt revet parmesan, pinjekjerner, basilikum og olivenolje. Sett på lokket og kjør nå blenderen på medium hastighet mens du sper på med litt mer olje. Ta på sitron, litt salt. Deretter bruker jeg vann til å spe til riktig konsistens. Etter et lite minutt eller to så er den klar. Og se den deilige fine grønne fargen, og her er det masse næring. Søk gladkokken.no for mer inspirasjon.